Hei og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så blir det en ny junkyard haul, men i dag så skal jeg vise dere hva jeg kjøpte venner og familie og sånne type ting, så det her blir en på en måte som hva har jeg kjøpt til folk i julegave i år? Fint junkyard, fint et par ting til meg selv også. Så jeg sitter i gamingstolen min her da og tenkte da å vise dere et par plagg eller et par ting fra junkyard. Hvorfor er jeg så seriøs nå? Åh, herregud, så tung! Åh, den var tung. Først så må jeg bare si at Amalie O20 gir 20% hos Junkyard. Hvis du går inn på Instagramen min, så har jeg nå en konkurranse i samarbeid med Junkyard, hvor du kan vinne 2 gavekort til en verdi av 3500 kroner. Så hvis det hørtes interessant ut, og hvis du har lyst til å vinne noe, så er det liksom bare å gå inn og følge reglene som står der. Og en annen ting er det at hvis du er vennen min, og du vet at du får en gave fra meg, som jeg allerede har spurt om, en familiemedlem eller Milda, go out of this video. Jeg tenkte at jeg skulle bestille de her til han Sivar, for det her er Sweet Skateboard Sweet Loose Surfer Cargo. Det er de her jeg har i en sånn beige. Jeg har de her i beige, og det er en sånn dritkul, chill buks å bruke enten til vanlig, eller du kan bruke den til pent, du kan bruke den på fest, du kan bruke den til whatever you wanna do, som du kan knyte i livet. Ser i hvert fall sånn her ut, og bak sånn lommer, altså greia cargo er fordi den har lommer på siden her også, og så er den egentlig sånn straight leg, så det er ikke sånn typisk cargo-bukse i det hele tatt. Så jeg bestilte den her i medium. Det kan hende den er litt for stort da, men heldigvis så er det knyting i livet, så håper han blir fornøyd når han finner den her under treet. Men jeg elsker de buksene selv. Jeg har jo som sagt de i beige, og det er jo et av mine favorittbukser. Så jeg anbefaler virkelig å kjøpe de enten i svart, eller beige, eller whatever liksom, fordi de er sykt fine. Neste her er en, jeg tror det her er en hettegenser til Milda, så det er en, skal la være å åpne opp pakka her. Men det er en Butter hettegenser, som jeg elsker. Jeg har jo masse Butter Goods hettegensere, og de er så deilige og fine. Og nå hadde hun da muligheten til å plukke ut en, fordi I'm her best friend. Den her valgte jeg bare i størrelsen S, fordi de er ganske oversized, eller sånn helt ok oversized i størrelsen. Gleder meg egentlig bare til hun får den. Ja, jeg bestilte en bukse til meg selv, og det her er en Sweet Skateboard bukse. Fordi, som dere så i min forrige Junkyard haul, så bestilte jeg akkurat de samme buksene her. Bare at jeg bestilte de i en small. Og en small var jo alt for stor til meg. Det ble en large på meg. Og jeg vet at folk reagerte på måten jeg sa det på alt. Og jeg mente ikke noe annet enn å forklare deres størrelse. Jeg mente i hvert fall ikke noe annet. Jeg mente ingen vonde intensjoner eller noen ting sånn. Jeg mente kun å bare vise dere sånn at hvis dere skal sammenligne størrelse med meg da. Sånn er det. Det er den eneste grunnen til at jeg sier størrelsen min er for at dere kan sammenligne. Det er ikke for å vise at ah, se på meg, jeg er tynn. Fordi det er bare idiotisk å tenke, synes jeg. Så nei, det her er bare, da tok jeg de her i ekstra small. Det er Big Loose Skate buksene, som er et par svarte løse bukser, og jeg har de her også i brun, som jeg skal vise dere etterpå. Så ta-da! Jeg er kjempefornøyd med de buksene her hvertfall, som jeg har i brun. Her er de i denne brunfargen, som jeg har brukt en del, og jeg elsker dem. Dere har sikkert sett de på Instagram, for jeg har hatt de på mye på Instagram. Og det er akkurat samme størrelsen, akkurat samme buksene. Og de her er også fra Junkyard, så de her fikk jeg. Og veldig fornøyd med denne buksa her hvertfall, så jeg håper at den er like fet i svart. En par annen ting jeg har bestilt meg fra Junkyard måneden her, er Moon Boots. Sånn for å være helt ærlig, jeg synes ikke Moon Boots ser noe bra ut i det hele tatt. Jeg synes ikke de er litt kule engang. Jeg synes bare det her er kjempe rare sko. Men jeg føler at det er en svær øgg. Det er to svære øggs liksom. Så jeg tenkte at når jeg skulle på hytteturer og sånt hvor det er skikkelig kaldt, så er det deilig å ha et par her, sånne her sko. Men jeg skal ikke gå med de her for stylish purposes, for jeg synes ikke de er noe kule. Det er bare at de er jævlig varme. Jeg satt og tenkte på det når jeg var med pappa på jakt, og det var så jævlig varmt når det er kaldt. Så tenkte jeg sånn, åh, nå hadde vært deilig å ha et par Moon Boots. Neste ting jeg har fått fra Junkyard måneden her er den her retro 1996 vesten, tror jeg det den heter. Det er en The North Face vest. Jeg elsker den her. Altså, jeg elsker The North Face sine puffers. Jeg har jo den oransje som jeg har hatt et par år, og så nå den her vesten. Altså, jeg elsker hele konseptet. Jeg synes det er så fett.
at liksom 90-talls hiphop-stilen har kommet tilbake igjen. Jeg elsker den her, og den her er small, og det har jeg også i boblejakka mi. Neste ting jeg har fått er den her genseren her, som er fra Hellas. Og jeg bare likte den fordi det er sånn no race opplegg, hvor det liksom er, ja, dere ser hva som står selv. Og så er den i en sånn sjukt sånn, det er nesten en sånn strikka stoff på en måte. Bortsett fra at det er ikke strikka, men det er... Jo, men det er liksom... Jeg må også forklare stoffet på den, men... Jeg elsker den, den er sykt deilig, sykt fin, og har fått sykt mange spørsmål om den allerede, så... Yay! Jeg har bestilt en grå hettegenser til pappa. Han ville egentlig ha en blå, ensfarget hettegenser, men det var ikke flere igjen. Så jeg tenkte grå. Jeg håper ikke han har den her fra før. Den ser i hvert fall sånn her ut. Så det er Nike, veldig deilig stoff. Og så er den bare sånn svær og deilig sånn. Jeg hadde sikkert bestilt den ekstra large selv. Jeg har bare for å gå rundt og daffe. Den er fra Nike. Basic, grå hettegenser med pusestoff inni. Så den skal pappa få og kose seg med. Neste er en t-skjorte til kjæresten til Milla, altså Simon. Siden vi er jo veldig gode venner, så at Simon fortjener en liten gave. Og da bestilte han seg... den, eller han valgte den her t-skjorta her. Så ja, det er bare, så ser jeg bare sånn her ut. I large, cool, basic t-skjorte. Ja, hvordan faen skal jeg få bretta de her gavene etterpå? En annen ting han bestilte seg, som jeg ikke trenger å ta ut av greia, er en lue fra Michelle NS. Mitchell NS, ja, Philadelphia. Lue som ser sånn ut, og så er det, står det Mitchell NS i rødt skrift. En liten bulldog-lue. Så ja, det får han også. Trodde at jeg hadde bestilt genser, men det kan hende at jeg trykket feil. Men det er i hvert fall joggebuksa til den brune hettegenseren jeg har. Jeg åpner ikke opp siden det er en gave. Så jeg bestilte meg selv. Jeg har bestilt et par med brune dressbukser, for jeg synes at altså, det er så kult å bruke liksom dressbukser til vanlige bukser og sånt. Nei, til vanlige klær og sånt. Skjønner dere hva jeg mener? Den her til en sånn beige crewneck eller et eller annet. Den er fra Junkers eget merke, og er i størrelsen ekstra small. Så den her gleder jeg meg bare masse til å bruke, for at jeg vet ikke, jeg liker dressbukser. Jeg synes brunt er veldig kult inn nå. Altså, brunt er jo super inn. Altså, det er super inn. Den gleder jeg meg til å bruke. Så bestilte jeg joggebukse til mamma. Den her har jeg i lilla, så det er i hvert fall movie til buksene. Jeg åpner ikke opp siden det er gave, men det er bare et helt par vanlige joggebukser i størrelsen L, som er julegave til mamma. Ja, jeg er veldig glad i de joggebuksene her, for de er veldig komfortable. Ja, Junkers eget merke. Og så bestilte jeg et par bukser til Milda, og de her åpner jeg heller ikke, fordi det er mye lettere å bare ikke åpne de opp. Men det her er de buksene Nevermind Jeans, som er de som veldig mange har spurt meg om. Svarte buksene med hull på knærna. Det er i hvert fall Nevermind fra Junkers, som jeg er veldig, veldig, veldig glad i, så jeg ville at hun også skulle få et par med de. Jeg vil i hvert fall anbefale alle å kjøpe de buksene her, fordi de er så fine på, og de er så kul og deilig og alt. Jeg ble bare helt sånn, wow, liksom. Så bestilte jeg en ny bomber jacket til pappa. Altså, Hans Ivar og pappa er så fan av bomber jackets. Og jeg er sånn, det er liksom så 2000 and never. Hvorfor skal dere bruke det? Men han vil gi seg, så da får han en ny i extra large. Svart, vanlig bomber jacket. Altså, jeg synes det er så ut, men... Han bryr seg ikke om hva jeg sier uansett. En ting jeg bestilte til Hans Ivar var et par nye Vans. Så han får bare et par Vans i den old school Vans-greia. Jeg tror de heter bare... Det er i hvert fall old school Vans. Så det er i hvert fall et par sko som han har likt tidligere. Nå er de så ødelagt at han måtte ha et nytt par, så det er det han får til jul, egentlig. Så, jeg bestilte meg selv. Hva faen er det her? Jeg trodde det var en sånn tynn silkeskjorte, men det her er i hvert fall nylon padded. Skjorte i størrelsen small. Så det er nesten en litt sånn boblejakke-aktig skjorte. Jeg trodde det bare var liksom luft inni, ja. Den har i hvert fall en sånn nydelig sånn mørkeblå. Den blir sikkert dritkult å pare med et par kule jeans eller et eller annet. Aldri sett noe lignende før, men ja, fett! Så bestilte jeg en ting til meg selv igjen. Må jo få litt julegaver jeg også. Og det er den her. Åh, genseren fra Polar Skateboards. Og hvor fet er ikke den her? Åh, det er liksom en sånn strikka genser, bare at det ikke er sånn strikka stoff. Det er fullt bomull eller polyester eller et eller annet. Jeg har den i hvert fall i small, og så er det bare liksom hekla eller strikka eller hva du vil kalle det. Bare at den her stikker jo ikke, for det er ikke ekte ull og sånn. Åh, så deilig. Så deilig. Så denne gleder jeg meg sykt å bruke. Fyttegrisen. Jeg prøvde meg på å bestille et par nye jeans fra Junkers, for jeg så at de hadde kommet med Big Bad Baggy Jeans.
Jeg tok et par i ekstra small. De ser sånn her ut. De sitter stramt i midja, tror jeg. Og så er de bare baggy som faen. Så de har liksom bretta opp buksa her fordi de er så baggy. Jeg vil ikke gå med de bretta opp. Syns ikke det er så fett. Og jeg elsker Junkers sine bukser, så jeg skjønner ikke helt hvorfor ikke jeg skal elske de her, liksom. Det er bare baggy jeans. Veldig sånn blåfarge på de buksene her. Jeg håper de passer bra. Skjønner du? Det siste jeg bestilte er en hettegenser til Hans Ivar igjen. Dette er Hoodie Frog Butter Goods i medium. Så her er bare en Butter Goods hettegenser igjen med en sånn frosk på. Jeg elsker de hettegenserne her, og han har jo en vanlig en svart eller grå eller noen fra før. Så jeg tenkte at han kunne jo få en til. Han elsker den så mye. Så det var egentlig alt jeg har kjøpt fra Junkyard den siste tida. Jeg håper dere likte det. Og som sagt, hvis dere skal bruke, eller hvis dere skal kjøpe julegaver eller et eller annet sånt via Junkyard, så er det lurt å bestille nå. Fordi posten er veldig stoppa i år, så det er veldig mye for posten å gjøre i år. Så det er lurt å bestille litt før. Og som sagt, bruk koden min AmalieO20 for 20% rabatt på de neste kjøp. Og det gjelder vel ikke salgsvarer, kampanjer, deals eller ja, og du må kjøpe over 500 kroner. Husk å sjekke Instagrammen min for konkurransen, og så snakkes vi egentlig i min neste video. Ha det!